Hei folkens, Allan Gjelvik her. Jeg tilbake med et nytt band som heter Gjelvik, og jeg skal snart slippe mitt første album, Welcome to Hell, på mitt eget plateselskap Helmet Fire Records her i Norge, og Nuclear Blast i resten av verden. Så følg med på gjelvikmetal.com for mer oppdateringer. Skål! Yeah!